Både SV og regjeringspartiet Venstre tar til ordet for et lobbyregister, slik den amerikanske kongressen har. Så vidt jeg vet, så store deler av kulturlivet opptatt av lobbyisme i den forstand at det direkte kontakt med de som styrer råd i samfunnet. Venstres Maj-Britt Vihovde mener det bør innføres et lobbyregister som viser hvilke lobbyister som besøker politikerne. Ja, mitt navn er Inge Clausen, jeg er lobbyist og holder på her nede i Oslo Rådhus. Og her fordeles det 30 milliarder, og jeg påvirker både politikere og byråkrater i den sammenhengen. Journalistene tror de har hatt ene område på dette med å påvirke. Og så har ikke journalistene helt greit å kontrollere de lobbyistene. De lurer fælt på hva de driver på med. Og før de har oppdaget det, så er de veldig nysgjerrig i media på hva lobbyister er da. Det er derfor du er her, ikke sant? For du er jævla nysgjerrig på hva vi driver med. ...200 meter fra Bislett stadion i Oslo ligger kontoret til lobbyisten Inge Clausen. Tomme vinduer, ikke et skilt, ingenting forteller hva som er innenfor. Alt fra president til direktør og bare meg selv. Den har du, ikke det? Visittkortet forteller hva han gjør. Lobbyist, person og prosess påvirker. Spesialist på å få byggesaker gjennom i byråkratiet. Disse opptakene er fra 1994 og avslører en av hemmelighetene til Inge Clausen. Lagring av personopplysninger om byråkrater og politikere i store databaser. Hva jeg sier og hva jeg gjør. Jeg er jo mer opptatt av handlemønster, hvordan de reagerer, hvilke manifest de har, altså grunnlag for tankene og... Vi ser oss selvfølgelig også gjerne litt på familiesituasjonen. Liksom. I dag har han fått hjelp til denne omfattende lagringen. I lokalet ved siden av, bak gittere, ligger datafirmaet PC by Night. Her overvåkes nettet 24 timer i døgnet av dataekspert Ken Sørum. Tidligere jobbet han ved Forsvarets overkommando. Nå samler han informasjon for Inge Clausen. Det er litt av klue er å skaffe mest mulig informasjon, så det er jo det vi driver med. Det er jo... For så vidt ingenting vi deler med noen andre. For det er kun for intern bruk. Altså, har du mye informasjon, har du korrekt informasjon, da har du en, da vet du i prinsippet hvordan personen er, hvilke verdier han har, hva han føler, tenker, mener om en del ting. Har du mye informasjon, har du korrekt informasjon, da har du en, da vet du i prinsippet hvordan personen er, hvilke verdier han har, hva han føler, tenker, mener om en del ting. Jeg ble jo etter hvert sånn vant til å vinne, vet du. Og ble vant til å trene, og fikk jo på en måte den bekreftelsen på min identitet, at jeg var noe verdt, det fikk jeg jo på en måte i idrettsmiljø. Som var norgesmester en hel haug med gangen, så vet du, et av greiene. Ja, det var i 1983. Jeg var på en motorsykkeltur ned til Porsgrunn, og så ble jeg presset ut av veien. Og gikk gjennom en sånn skarp svingskilt, knuste venstre kne, fikk revet ut masse nerver i ryggmargen, ble lam på venstre side og måtte amputere armen. Så da var det slutt på alle OL-drømmer og så videre som vi hadde litt i judo den gangen. Da. Forflytningshemmet er det jeg. Du må både være fysisk og mentalt utviklingshemmet for å få denne dispensasjonen her hos politiet. Og jeg har kvalifisert nå flere år på rad. Jeg tror jeg nå slipper å ta en ny opptaksprøve neste gang. Inge Clausen lar seg ikke stoppe av mangel på en arm. Han begynner på BI, samtidig selger han svenske ferdighus. På 80-tallet starter han for seg selv, kjøper tomter i sentrum og bygger leiegårder. Satsa beinhardt i jappetiden, ikke sant? Tro til. Jeg tenkte, det er lettere å selge hus enn å selge sjokolade. Hvorfor skal man da selge så jævlig mange sjokolader til ett hus?
Klausen satset friskt, men da banken hans gikk konkurs og ingen ville kjøpe leilighetene, det brått slutt. Nei, det var vel en cirka 50 millioner, tenker jeg, som gikk føyken. Og det ganske mye, og så var jo personlig en 14-15 millioner som røyk. Og det var alt jeg hadde litt til. Etter konkursen bestemmer han seg for å bli profesjonell lobbyist på heltid. Til Capo Tutti Capo, sjefenes sjef. Hei! Her har vi de som mine mest betrodde medarbeidere her I huset. Det de som kjører posten. Altså, han sjekker da alt som går her før det kommer til byråden og noe som helst. Så får jeg vite om hva det ikke sant? Sikkert jeg kan få sett det. Ikke sant? Nei, altså nå det bare å hilse på mine lønnsmottagere. Så går ut og se at de har det bra, om det noe jeg kan hjelpe for, gjøre for dem. Og så innimellom det så legger jeg inn sånne små ting som jeg trenger å få gudtryll på. Men vi, du ser, det har lagt inn her et sånt eget skilt for lobbyistene da. Så blir det liggende liksom over her. Nå vi 12. etasje I rådhuset, I det østre tårn. Her hvor den egentlige makten sitter. Kjell Ove, du ledig? Kjell Ove har full oversikt hele tiden. Han har jo all makt I himmel og på jord, ikke sant? Det alle de andre som politikerne tror de har noe å si. De har ikke skjønt noen ting. I den grad det å ha direkte tilgang på politisk ledelse til enhver tid innebærer makt, så har jeg selvfølgelig makt, men jeg oppfatter meg ikke som et maktmenneske. Han litt sånn hard, helt inn feeling på hva som skjer. Heisan, Habsan. Det mest betenkelige med lobbyister at man ikke til enhver tid ser hvem de tjener og hvilke dagsorden de forfølger. Tror du at han lurer det? Jeg vil ikke si at jeg tror det, men tanken har slått meg av og til. Du påvirker ingen vi. Vi bare snille og greier vi. Kommer med saklig informasjon selvfølgelig, det jo det det går på. Det jo egentlig, altså, det jo saklig informasjon som basisen her. Altså, det jo, altså, vi kan ikke drive og komme med informasjon som ikke korrekt. Altså, det jo, det vil jo være å skyte oss selv I bein og litt til. Da vi jo egentlig I prinsippet ferdig. Også studentene på Handelshøyskolen BI vil lære seg hvordan man påvirker. Inge Klausen holder lukkede kurs I lobbyvirksomhet for kommende ledere. Nå skal dere bli saksbehandlere. Nemlig. Og det der vi må begynne. Det heftig, vet du. Der sitter saksbehandleren. Så sitter en avdelingsleder. Sitter avdelingsdirektør. Da vi I etaten. Og så kommer vi på rådhuset. I Oslo. Så sitter det en saksbehandler der. Sitter en fagansvar. Og så sitter det en seksjonsleder. Før det kommer helt opp til kommunaldirektøren. Komdir. Og så over der sitter byråden. Og så oppover her igjen så har du kommitté I bystyret. Det vi vet I dag, det at det over 95% av alle saker som avgis her, blir ja. Der borte. Så politikerne utgjør endringer I 5%. Så det betyr hovedinnsatsen I påvirkningen og kartleggingen. Det må ikke skje på den 5%-en. Det må se på de 95%. Spesialiteten til Inge Klausen å finne boligprosjekter som har stoppet opp og så få dem igjennom byråkratiet. På 10 år har han vært med på cirka 15 større prosjekter I Oslo og om.